BFC100 er en brei, allsidig alpinstøvel for de som trenger noe ekstra plass, noe som også navnet tilsier, build for komfort. Her snakker vi 103 lestbredde. Vi har en afterski slash gåfunksjon til og fra bilen. Vi har gripvokssåler. Skallet kan varmetilpasses eller blokkes. Innerstøvelen kan med fordel også varmetilpasses for å gjøre fitten enda bedre.